Ja, da går vi litt tett på Even. Nå er jeg like før Even. Ja, nå er vi der. Endelig. Hvordan kjennes det ut? Hvordan er magefølelsen som trener? Ja. Nei, den er stort sett god. Og så er det litt vanskelig å si nå sånn to dager før kamp da. For det er mest på kampdagen at man går og kjenner sånn ordentlig på det. Men jeg har en god magefølelse for hele året. Når du våkner om morgenen, tenker du på kampen, eller? Den kverner, den. Stort sett. Det går i fotball nå. Det går i fotball. Hvis du ser noe så langt i år, det er jo vår andre sesong i andre divisjon, og du har jo enda et år som trener på baken. Hva er du mest fornøyd med så langt, tenker du? Jeg er mest fornøyd med at vi ser ut til å ha klart å utvikle et spill mot etablert forsvar som er bedre enn det var i fjor. Sånn at jeg tror at vi i større grad enn tidligere klarer å styre kampen på den nivåen her. Da. Sånn at det ikke blir sånn tut og kjør hele tiden, men at vi kan kontrollere inn kamper og liksom roe ned og vinne komfortabel 2-0. Det hadde vært litt dårlig. På KGB treffer vi en IUGA NIF-supporter. Hva tror du om kampen på lørdag mot Follo? Ja, den vinner vi lett. 2-1. 2-1? Ja. Blir det mye nedsatt folk på tribunen, tror du? Ja, jeg tipper at det blir en god del. Jeg kommer i hvert fall til å være der. Det gjorde vi i fjor i cupen. En reprise på den. Ja, men det var litt at det er ikke komfortabelt, for du sitter med hjertet i halsen hele tiden. Sånn at det nå handler om at når vi leder 2-0, så er det vi som styrer showet, så kan vi roe ned derfra og liksom bare kruse den matchen inn. Hva tror du om kampen på lørdag? Resultat, for eksempel. Tipp? Tipp 2-0. Den er sånn. 0-2 da, tror jeg. Og ingen skader? Og ingen skader, forhåpentligvis, for da slipper jeg å løpe ut på banen. I Norge så er vi jo veldig opptatt av treningskamper. Mm. Det er jo alle rundt Nesodden også, så jeg lurer på Strømsgodset 7, Nesodden 1. Mm. Hva skjedde da, egentlig? Vi møtte et godt lag. Så var vi litt et stykke unna nivå selv, så da blir det sånn. Jeg tror det er mange faktorer. Det er ikke så mange som slår Strømsgodset på Marienlyst uansett. De var spissa til seriestart, hadde seriestart da. Vi var inne i en tung treningsperiode. De kom med det neste beste av det de har, og det er bra. Det var toppen av andre divisjon i fjor. Sånn at, og når du selv da er et stykke unna det vi bør kunne forvente, så blir det stygt å se. Hva tipper resultatet? Jeg tipper ligger under 1-0, og så snur vi til 3-1. Jeg er litt usikker på hva vi møter, og jeg er litt usikker på hva som møter oss. Det er litt sånn, hørte nå i dag at skistadion er jevn og ganske fin til å være såpass tidlig, så kanskje det går an å spille der. Har 10 år med toppfotball i den klubben der, og har et grunnspill som er bra, og flere gode enkeltspillere, og nå har de også fått spisse av stallen litt, så ja, det blir helt sikkert jevnt, og det kan være tilfelligheter og marginer som avgjør kampen med en eller andre veien. Men 2-0 er et sikkert tips til Nesodden, men da? ja, naturligvis. Nei, vi kommer ikke til å slippe inn mål, så enten så får vi uavgjort, eller så videre. Siste trening i boks, Sindre Kaptein. Ja. Nå er nummeret før. Nå er det like før det begynner. Nå skal det bli godt å komme i gang. Hvordan kjennes det ut? Nei, det kjennes veldig bra ut, egentlig. Kroppen er bedre enn noen gang, så sats på at det blir moro på lørdag. Vi hadde bra treninger siste uka, og en brukbar kamp mot Østsida i tillegg. Så da blir det bra. Jeg synes vi har en mye bedre utgangspunkt i år. Vi har hatt høyt nivå på treningene i hele vinter også. Så nei, det ser mye bedre ut. Hva tror du ville møte oss på ski i stadion på andre vannhandel i morgen? Er det et fryktelig nydende lag vi kommer til å møte? Eller? Ja, det er jo godt lag. Det er ikke noe tvil. De har hentet mye, mye bra de. I stadion
er som kamp nå gressmatte, så da er det at det blir en krig. Så de som vil mest tror jeg vinner den kampen. Og hva, da tenker du, hva blir da resultatet som, ut fra kapteins synsvinkel? Nei, 3-1 til oss, Nesodden.